VM-dronningen fra Falun fikk seg en testtur med det Stig fra Top Gear. Han trives mye bedre i traktoren. Han sa fint lite og satt bare og så rett frem. Eller jo, han så på meg en gang bare for å sjekke ut om jeg hadde det bra, for jeg tror jeg satt og hila litt. BBC skal lansere to nye TV-kanaler i Norge og gjør det med en storstilt egenreklame hvor norske vinterstjerner konkurrerer med det Stig. Å høre det motorbrølet 5 meter unna meg, det er lov skjøt, det tar jeg med meg i banken som god lærdom for stressmestring. Altså. Jeg følte jo med på han i sidesynet da, når jeg skulle prøve å ligge og skyte. Det var umulig, så det var jævlig gøy.